Utstrakt hånd, et program fra Evangeliesenteret. Dagens tema er livsforvandling. Noen mennesker har kommet hardt ut og har ingen mulighet til å hjelpe seg selv lenger. Det kan se ut som alt håp er ute, men det finnes fortsatt håp. Se her. Evangeliesenteret er en livsforvandlende institusjon. Vi har siden 1983 hjulpet rusavhengige som har kommet i sosial nød på grunn av sitt rusmisbruk. Tusenvis av rusavhengige har fått hjelp, og mange har fått et helt nytt liv og fungerer nå som bidragsgivere i samfunnet. De har opplevd en livsforvandling. Det er ikke mange institusjoner som kan vise til lignende resultater. Suksessfaktorene er helhetlig tenkning fra oppsøkende virksomhet, dannelse og utdannelse, og ikke minst et godt ettervern. Sentralt i disse leddene har vært budskapet. Hva er det med dette budskapet som er så livsforvandlende? Dette dagens program har jeg gledet meg til. Programmet heter jo fortsatt en utstrakt hånd, og vi skal ha historie om livsforvandling i dag. I dag er vi så heldige at vi har med oss gjesten. Det er Trond Palgren Eriksen, daglig leder i Evangeliesenteret. Vi skal ha møte Cato Strømsnes, som skal være med oss og fortelle sin livsforvandlende historie. Harald Sørmo Holstad skal også være sammen med oss, og Ole Paulsen. Så i dag har vi et program som er fra begynnelsen til slutt, er spennende, og jeg håper at du gleder deg til å være med oss denne dagen. Men først, Trond Palmgren, takk at du kunne være med. Eriksen, ja. Eriksen. Takk for det. Du er jo daglig leder i Evangeliesenteret. Ja. Vi snakker jo som det er en selvfølge, men det er jo ikke alle som er klar over det. Nei, det er det sikkert ikke. Det har jeg nå vært i 12-13 år snart. Begynte jo da i ledelsen i Evangeliesenteret i 2009 i august. Da var jeg såkalt administrativ leder, og så ble jeg daglig leder året etterpå. Så har jeg jo vært i Evangeliesenteret siden 1987. Med 3 år hvor vi var pastorpar bort i Rogaland fra 95 til 98. Men jeg har hatt ulike roller, alltid fra å begynne som miljøarbeider til å være bestyrer, reisesekretær, personalleder, rektor, administrativ leder en kort stund, og så daglig leder. Så jeg har liksom vært i hele mitt voksne yrkesliv da. Så har jeg jobbet i Evangeliesenteret og finner det veldig meningsfylt. Ja, du legger jo vekt på at i hele ditt voksne yrkesliv, men før du ble voksen så hadde du også en utdanning som du jobbet med noen år. Ja, da jeg var ung voksen. Ung voksen. Så jobbet jeg i politiet, utdannet meg som det. Og midt i 20-årene da, så begynte jeg i Evangeliesenteret og returnerte aldri tilbake, egentlig fullt og helt til politiet. Jeg gjorde et lite forsøk, en kort periode. Men Herren, han var ganske bestemt på det han hadde planer for mitt liv, så jeg måtte bøye nakken og føye meg etter hva Gud hadde tenkt å bruke mitt liv til da. Så her sitter jeg nå ganske mange år etterpå, og kjenner det at jeg har fått vært med på noe veldig viktig, og en viktig del av Guds rike, og Evangeliesenteret er jo en viktig del av både norsk pinsebevegelse, men også det kristne landskapet i Norge, og står jo for en, hva skal vi si, kontinuerlig vekkelse, mer eller mindre, i 40 år. Dette er jo dette vi skal snakke om i dag, livsforvandling og Evangeliesenteret. Fikk vi liksom lite innblikk i ditt liv også. Nå fikk du sagt det. Vi har laget en video vi skal se senere liksom også, så får vi enda mer. Ja, det blir veldig spennende, så vi har mye å glede oss til. Men jeg må jo spørre, er det virkelig sant at Evangeliesenteret har så gode resultater som Evangeliesenteret hevder da? Ja, så andre får jo vurdere det. Men vi opplever jo at når over halvparten får en varig rusfrihet, for det er målet med arbeidet vårt, er at folk skal oppnå rusfrihet. Og det vi ser da, det er jo evangeliet
som har en kraft til frelse, og som gjør at folk kommer inn i en livsforvandlende prosess med livet sitt. Og vi har jo et Guds ord, 2. Korinterbrev 5:17, som er vårt, og det er det ordet at derfor noen er i Kristus, det er en ny skapning. Det gamle er forbi, se alt er blitt nytt, og det er liksom nesten for godt da, til å være sant for den som står liksom med begge bena i det og kjenner det at det er håpløst å komme seg av flekken, så er det likevel en kraft til stede som kan rykke folk opp av det gamle og plassere dem inn i det nye. Og der er evangeliet, og der er Guds kraft, og der er Jesu Kristi navn helt sentralt for at det skal skje. Så derifra, du vet, det å bli frelst, det er jo begynnelsen til livsforvandling. Så det å bli en ny skapning, det gjør at livet ser helt annerledes ut etterpå. Og jeg må jo si at jeg har jo problemer med TV-folka mine her i dag, som ønsker at vi skal ha en intro av deg direkte på en film vi har lagd. Skal vi se denne først, og så går vi videre etterpå intervjuet? Det kan bli interessant. Ja. Trond Palmgren Eriksen startet i Evangeliesenteret for 35 år siden. Han jobbet i politiet og var lei av å sette folk i fengsel. I stedet vil han sette folk i frihet. Han gikk gradene fra å være miljøarbeider, bestyrer, reisesekretær, rektor ved Bibelskolen, pastor i Evangeliekirken Østerbo, til å bli daglig leder for Evangeliesenteret fra år 2007. Evangeliesenteret hadde allerede utviklet et omfattende arbeid med møtevirksomhet og oppbygging av institusjoner og skoler, og Trond var med på å videreutvikle dette arbeidet. I tillegg har det i hans tid blitt startet flere kontaktsentre og noen bruktbutikker. Trond Palmgren Eriksen leder i dag en av de største og mest betydningsfulle virksomheter i Norge innen rusomsorgen. Noen kilo. Da fikk vi se da en ung Trond Palmgren Eriksen, både med mørkt hår, og du var tynnere den gangen? Jeg er litt slankere, ja. Litt slankere? Ja, og litt mer hår, og litt mørkere hår og skjegg, og ja, tida går, jeg sier det sånn. Ja, altså 35 år pluss i Evangeliesenteret setter jo sine spor. Nei, jeg tror ikke jeg skal gi Evangeliesenteret skylda for det her, det er ganske naturlig, det kommer helt av seg selv egentlig. Det er noe med det. Jeg har i hvert fall beholdt en del av håret da. Det er enda godt, det er enda godt. Og det er jo denne kjente sentermagen som vi har blitt kjent for, så den er... Ja, det tok lang tid før den kom på meg, så jeg har alltid forsynt meg godt, men det har ikke alltid sett sånn ut. Men nå begynner det å bli synlig da. Og vil du lese mer om arbeidet, gå inn på evangeliesenteret.no og se om arbeidet vårt der. Vi snakket om resultater før introduksjon. Hva er det? Du, det er veldig mange ting til sammen da. Mm. Men det er jo først og fremst det man møter når man kommer. At det er mennesker som har et genuint ønske om å ta vare på deg når du kommer. Og som selv har et liv som er oppreist. Og som er raust, og som er omsorgsfull, og som er kjærlig. Og hvor folk skjønner så fort de kommer inn forbi døra at man vil deg egentlig bare vel. Og så er det noe med den dimensjonen av det å ha en blanding av våre ansatte, både de som er faglig utdannet, de som kommer fra andre yrker, men også viktig de som har erfaringer fra eget liv i rus. Og der er det jo sånn at blant 140 ansatte i Evangeliesenteret så er det 40% som selv har en bakgrunn i rus, og det er noe av styrken. Det er jo sånn at fagområdet rusfeltet i senere tid mer og mer benytter seg av det de kaller for erfaringskonsulenter. Vi har ikke forskjell på det. En miljøarbeider hos oss, det er en miljøarbeider, enten han har faglig utdanning eller annen utdanning, eller han kommer fra en rusbakgrunn. Så alle disse flotte menneskene som jobber da, og har forskjellige kompetanser og forskjellige erfaringer til sammen utgjør en veldig god arbeidsstokk inn mot gruppa vår. Og så er det jo at vi har individuelle løp, at det er tilrettelagt for deg. Ikke det at vi skal liksom ha flest mulig folk liksom gjennom apparatet i løpet av året. Du kan bli der over tid. Du kan ta de stegene og de trinnene som modnes med deg på en måte.
Det tror jeg også er en veldig styrke. Og så har vi en lav terskel inn, altså det er veldig lite kvalifikasjoner du skal ha for å få en plass på evangeliesenteret. Det er at du sier ja, jeg ønsker å få en plass, jeg ønsker å gjøre noe med livet mitt, gi dette her en sjanse. Og så er det jo det at om det skulle gå galt da, det man kaller for tilbakefall i rus, altså du, eller noen kaller det for sprekke da, så er det alltid mulighet å begynne på den igjen. Altså du får en second chance, og du får tredje, og du får fjerde, og du får i grunn flere anledninger til det. For det er også en del av prosessen, at man ikke blir helt forskrekket over at det kanskje snubles underveis, og man liksom ikke får det til innleggsvis og sånn. Så vi er litt vant til det, at det kan gå litt sånn, men vi har tro på at hvis man ikke gir opp, og det er jo det som er det store mange av de som kommer til senter, at de er vant til å gi opp, de er vant til å flykte, de er vant til å forsvinne ut av problematikken. Men plutselig så er det noe som skjer, at de har liksom lyst til mer og mer å prøve og forsøke, og skjønner det at, for de ser jo andre da, og det er jo det som er det sterke, de ser jo andre som forbilder, som har kommet igjennom, som står og som har hatt rusfrihet i mange, mange år. Og det er klart at det gjør noe med de også. Kanskje de har kamerater, folk fra miljøet og vennelaget som plutselig står der som eksempler, og de tenker at han var jo egentlig verre enn meg, ikke sant? Da må jeg jo kunne, ikke sant? Så de gir litt håp da. Ikke bare litt, men enda er det håp. Enda er det håp. Men opplever det jo at, jeg vet jo at det kanskje går i bølgedaler, og man er jo i sesonger, men har det politiske landskapet, kommune og stat skjønt nytten av evangeliesenteret fullt ut? Kommunene skjønte mer før, mindre nå, i form av, jeg tror de skjønner det, men finansieringen av det er mindre fra kommunene enn det var tidligere. Og den modellen kan ikke jeg gå inn på her nå, for da tar jeg for mye tid, men det statlige, det vil si altså politikerne på Stortinget, og nå også i år så har vi jo fått det offentlige tilskuddet via en søknadsordning på helsedirektoratet, så både politikere og fagfolk i direktoratet og så videre, altså vi har en anerkjennelse og også en respekt for det arbeidet vi gjør, og som vi har holdt på med i 40 år, så den har bare vokst, og nå har vi også planta ut og gjort mange kontaktsenter også, som jobber direkte i gata, og fått med oss menigheter og kirkelandskap og stor frivillighet og ressurser på det. Så vi er liksom veldig i favør og kjenner oss også på mange måter både privilegiert og anerkjent i forhold til at folk synes det er bra det vi holder på med, og mange vil koble seg på å gjøre det samme sammen med oss da. Ja, og gjennom 40 år så har det vært mange livshistorier vi har hørt, mennesker som har fått et nytt liv. Og vi er så heldige at vi med oss i studio i dag, så har vi med oss Cato. Og du som sitter og ser på skal få se et innslag før Cato kommer inn som gjest i studio sammen med oss. Og så skal vi få høre hans historie, både til rusfrihet og hvem han er i dag. Så vær med på dette. Hei, mitt navn er Ingeborg Tønstad, og jeg bidrar her på Evangeliesenteret. Fordi det gjør at jeg får komme et sted hvor jeg blir varm i hjertet, og jeg får lov til å gi kjærlighet til andre mennesker. Det tror jeg er hovedgrunnen. Og jeg vil være med i et team som jobber alt det vi kan for at folk der ute skal bli sett, de skal få mat, de skal få et måltid, og de skal få et tilbud om et bedre liv. Faktisk inn på avrusning og utdanning. Vi har så masse bra som vi kan tilby. Og det var en varm glede i hjertet når jeg går herfra og bare, jeg har vært med å bidra til å se de som ikke ellers blir sett. Og til og med sende folk inn på senter. Om jeg står med pappen, eller om jeg pakker poser, eller hva jeg gjør, så får jeg være med og bidra inn i et helt utrolig viktig arbeid her i Oslo. Styrke for nye dag er navnet Jesus. Vi synger en gang til. Det er det sikre håp jeg har. Det er det sikre håp jeg har er navnet Jesus. Min styrke for nye dag er navnet
Og hvert et kne. Og hvert et kne skal bøyes ned i himmel og på jord. Navnet Jesus, det står fast. Mørkets makt, navnet Jesus, frelse kan. Ingen andre navn, ingen andre. Skal synge hatet vike. Hatet vike, ondskap fly. Ingen andre navn. Ingen synger det enn navnet Jesus. Navnet Jesus, det står fast. Overvinner mørkets makt. Ja, navnet Jesus, frelse kan. Nå inn i et nytt liv, inn i et nytt håp. Takk for Jesus. Cato Strømmesen begynte å utforske rusmidler som 16-åring, men rusproblemene tok av da Cato var 25 år. Dette var i år 2003, men Cato brukte mange år på å synke før han i 2016 fikk hjelp på Evangeliesenteret. Cato sier selv at det var Vår Herre som gjorde verket. På Evangeliesenteret fikk han smaken på noe han ikke trodde var mulig. Det ble livsforvandlingen for Cato.
I dag arbeider Cato som frivillig medarbeider på Evangeliesenteret Varna. Da er vi tilbake her fra studio, og du som ser på, så flott er du at du er sammen med oss denne onsdagskvelden. Du ser på en utstrakt hånd fra Evangeliesenteret, og vi skal være med deg nå fram til 2055, og har du lyst til å lese mer om vårt arbeid, så gå inn på evangeliesenteret.no, og der kan du koble deg opp til oss gjennom våre sosiale medier, du kan støtte arbeidet, og du kan bli en ordentlig evangeliesentervenn, og se hele historien til Evangeliesenteret nå gjennom 40 år. Cato, så flott at du hadde mulighet til å bli med oss denne onsdagskvelden. Jeg vil gjerne høre hvordan, litt om oppveksten din. Hvor er du er fra familiesituasjon og tidlig ungdom? Nei, jeg kommer fra Nord-Norge, fra en liten plass utenfor Tromsø, som heter Brinsholmen. Det er en sånn 4 mil fra sentrum. Hadde en kjempefin oppvekst med begge foreldrene mine, og har en yngre søster. Og alt har jo vært perfekt i mitt liv hele veien, bortsett fra at jeg har vært så bortskjemt i alle år. Men når man egentlig har det veldig bra, så blir man veldig sånn, går i opprør mot foreldrene. Og genert var jeg nå også, så det gikk jo fort å komme på skråplanen når man blir sånn her rundt 16 år. Du vet, pubertet og et perfekt liv, det trenger ikke nødvendigvis å bli så bra. Jeg synes puberteten var grusom, jeg var så genert. Ja. Og med det så kom rusproblemer nå inn, for at jeg kommer jo fra, som sagt, litt av bygd. Det var jo helt vanlig med sånn lørdagsdans på lokalet og sånne ting. Og det var jo 15 års aldersgrense på det. Og da skjønte jeg jo fort det at, herregud, hvor genert jeg var. Jeg torde jo ikke prate til jenten. Men det hjalp jo med et par pils. Jøsse navn, liksom. Så det, der begynte det i det små. Der ble jeg lurt. I det små, at hvis du bare tok litt pils, så gikk det bra. Og var man kjempefull, så gikk det jo enda bedre. Ja. Men greia var det at jeg var så genert, og man jo ikke vet bedre, så havner man, blir man jo, det blir en falsk illusjon. Det her med rusmidler og prestasjoner, og det blir en sånn ond sirkel, og det er jo greit nok til å begynne med, men når du blir noe godt voksen, og din sirkelen, du går, fortsatt går i din sirkel, da blir det problematisk. Særlig hvis du skal begynne å måle deg opp imot vanlige mennesker, da skjønner man jo det at jeg når ikke opp. Men du sier jo selv at du begynte i 16-årsalderen for å egentlig drikke deg til mot litt, for å tørre å snakke med jentene. Men du klarte å opprettholde et tilsvarende normalt liv gjennom hele frem til du var 25. Ja. Da, hva er det som skjedde da? Hva gjorde at du nå akselerte det? Det var jo det at hasj, det funket jo ikke på meg de første gangene jeg røkte det. Så når jeg testet det som 16-åring, så funket jo ikke det. Jeg røkte sikkert 5 ganger for at det funket, 10 ganger kanskje også. Men når jeg var ferdig med militæret, da fikk jeg smaken på rusmidler. Jeg var rundt 25 år, så testet jeg amfetamin for første gangen. Og bare sånn, i det små, for jeg var jo familiemann. Jo. Men også den fasaden sprakk jo for meg. Man blir jo bare mer og mer avhengig og fikk problemer opp i den vanlige hverdagen som man prøvde å henge med på. Når man da plutselig ikke kan møte opp på jobb på grunn av at man har et rusproblem, da er det egentlig gått for langt, men det så jo ikke jeg. Jeg følte det at jeg hadde kontroll på alt. Ja, for du følte du hadde kontroll hele veien? Ja. Og så når jeg da var på det verste, da hadde jeg jo klart å jeg fikk jo så mye problemer oppi det her, og blant annet så ble jeg jo dømt til 18 måneders fengsel. Og da var jeg jo så heldig at jeg fikk lov til å komme på Evangeliesenteret og sone det her. Og det var jo ganske lett for meg å veie opp det, enn jeg ikke visste hva Evangeliesenteret var da. Så var det jo sånn at jeg gruet meg så grusomt til fengsel, og fengsel, det var helt forferdelig.
alternativet var evangeliesenteret. Det hørtes jo helt supert ut, enn jeg ikke trodde. Jeg hadde ingen formening om det, men i hvert fall så var det så mye bedre enn fengsel at jeg gikk for den løsningen. Jeg ble jo frelst og sånne ting, men når jeg var ferdig å sone, så reiste jeg ut. For da var jeg jo ferdig å sone. Da ble egentlig alt mye verre med stoff og livet generelt, for da gikk det ordentlig på snørra. Da reiste jeg til Oslo, og da tok jeg ikke kontakt med foreldrene mine. Jeg hadde jo hatt lite kontakt med dem på flere år allerede i forkant. Jeg skal komme tilbake til akkurat den greia der, men det gikk ca. 20 år, så jeg ikke hadde kontakt med foreldrene mine. Ja, for da var du bare i Oslo. Du bare ruset deg. Ja. Hvordan levde du den perioden, Cato? Det jeg levde av og til, så bodde jeg på hospits og hadde i seng og sove, men mange ganger så var jeg så psykotisk at jeg kunne ikke bo på hospits heller, for at jeg var vel egentlig så gæren opp i hodet at jeg fant ut at alle var ute etter meg på en eller annen slags måte, så jeg måtte bo i telt ute. Helst for meg selv. Helt alene, som ingen visste hvor jeg var henne. Så da hadde jeg det egentlig bra. Jeg var alene og sov i telt. Men du vet at om vinteren så er det kaldt, og leve et sånt liv, man blir så sliten av det. Skal man ha seg en dusj, så må man liksom fare på superstasjonen til Frelsesarmeen, og skal man ha mat, så må man være på de og de plassene, på den og den klokkeslettet, og det blir jo veldig tungt å leve sånn. Men takk og lov, for at når jeg var på det aller verste, jeg var nettopp kommet ut fra fengsel i 2016, når jeg satt under en brua av frøs, under Vaterlandsbrua, da gikk det opp for meg at, Cato, du trenger hjelp. Seriøst, hjelp. Ja. Og hadde jeg bare kunnet fått litt hjelp, så hadde jeg jo kanskje kunnet få trygde eller et eller annet, sånn at jeg levde litt bedre. Sånt jeg tenkte der og da, men da kom det så sterkt at jeg måtte fare på evangeliesenteret. Jeg hadde jo vært der før. Jeg visste det at det var saksbehandler. Jeg fikk min egen saksbehandler, og jeg visste det at det meste kunne ordne seg. Jeg vil høre mer om det, Cato. Men Trond, nå har vi hørt litt av Catos historie her. Du har hørt mange livshistorier av beboere som opplever akkurat det samme som Cato. Hva er det evangeliesenteret kan tilby for dem som har gått galt for, da, som lever i det mørkeste og sitter kanskje under en bru i Oslo eller en eller annen by? Hva er det som er unikt med vårt tilbud her i evangeliesenteret? Ja, det unike er jo den korte veien da, fra du sier fra at du trenger hjelp til at du faktisk får det. Og sånn som for Cato så har det vært for en del andre også, at de på et tidspunkt har vært i forbindelse med evangeliesenteret, og så går det ikke helt i mål, og så går det en tid. Og så er det nesten som de kommer hjem igjen på en måte, at evangeliesenteret har hatt en viss betydning i livet. Og det er en tilhørighet, det er de vet hva det er for noe, og de tenker at ja, når det blåser som verst, da, så er det en trygg havn der et sted å komme til, hvor du blir mottatt, og du blir møtt og respektert, og du får forventning da, til at du skal få hjelp, og så får du oppleve at det får du, og så er det veldig, selvfølgelig også i samspillet, opp mot deg selv, da, hva du får ut av oppholdet. Vi skal sikkert komme tilbake til det, om ikke Cato fikk liksom i første omgang da, full utnyttelse for sin del, så har han jo fått det nå senere da, så har han fått det fine samspillet mellom de som jobber i evangeliesenteret og de som kommer dit og får hjelp for at det skal gå greit. Og så har vi jo en suksessfaktor som heter Jesus da. Ja, for da er vi tilbake til under brua. Alt håp er ute. Du drømmer om trygd. Du drømmer om liksom ha det litt bedre enn det du har, og det kan vi jo alle relatere til når man er på bar bakke, bokstavlig talt. Fortell videre, Cato, hva som skjedde. Ja, altså, nå hadde jo ikke jeg noe tro på at jeg skulle få liksom, at det skulle skje så mye sånn. At jeg skulle få oppleve halleluja-faktor da. Men hvis jeg fikk noe hjelp til å få trygd,
litt og få det litt bedre system, så tenkte jeg at jeg klarte vel kanskje å overleve. Selvfølgelig, når jeg da kom inn på senter, så fikk jeg jo litt mer trua på ting og tang. Men det var jo fortsatt mange ting som jeg ikke fikk svar på når jeg var på Østerbo. På Østerbo så blir man så bortskjemt av gode forkynnere, og der er så gode miljøarbeidere, og man får lære om Jesus, og man får lære om de undrene, og man får se det med egne øyne, får være med på store ting, sånn som når det er stevne på Østerbo. Det skjer jo mye i kirka på Østerbo også. Men det var noe som jeg ikke fikk tak i. Jeg trodde, men ikke nok. Og jeg visste innerst bakhodet at det som han Kjetil Mørk har, det er jo ikke falsk, det er jo ekte. Jeg vil ha mer av det han har. Gransjøen, han hadde også det. Og han hadde det. De hadde noe som jeg ikke hadde. De hadde en sånn sterk tro. Der at de hadde en garanti. At det var, de forstod hva som stod i Bibelen. Jeg hadde også tro, men det manglet alt det andre. Og jeg fikk ikke tak i det. Jeg gjorde ikke det. Jeg prøvde så godt jeg kunne. Men jeg hadde fått nok til at jeg var blitt begeistret. At jeg visste at dette var det å holde i. Det var hold i Jesus. Det var hold i Guds ord. Men det var bare det at det stod så mye Guds ord at det ble som en ørkenvandring. Og særlig når jeg prøvde å slå opp i Bibelen, så var det tungt å forstå. Jeg kunne forstå noen setninger, og så ble det veldig sånn klumpete. For du kom inn i 2016. Ja. Og det tok, når er det du følte du kom igjennom og kom... Skjønte at det som både Kjetil som er bestyrer på Østerbo, og de andre arbeiderne, og Trond som du snakker om her, at de hadde fått det. Hvor lang tid tok det for deg før du greip det? Jeg grep det ikke før jeg kom på bibelskole. Du måtte på bibelskole? Ja. Men det som var så kult, plutselig jeg gikk opp i min egen nød og lurte på hvordan i all verden jeg skulle klare å bli en bedre person, sånn at jeg klarte å sette meg ned og faktisk lese litt i Bibelen for å prøve å forstå. Jeg skjønte jo at det her det går ikke, og ikke fikk jeg lyst til å åpne den Bibelen heller. Men jeg kjente en lengsel inni meg til å ville lære om Guds ord. Jeg kjente det at jeg var nødt til å lære det, men jeg visste ikke hvordan det skulle gå. Ikke for at Hanne Sørmo stod der og sa det, Kato, du må begynne på bibelskole. Ja, kanskje det. Kanskje jeg skulle gjøre det. Men akkurat da så var det ingen sånn situasjon, akkurat sånn arbeidsmessig. Jeg drev på arbeid på en bruktbutikk og var i slags form for ettervern. Plutselig så kjente jeg det at ja, men jeg kan jo ikke gå på den bibelskolen heller, for det har jeg jo ikke tid til. Ja. Men du vet at mine veier, de gjelder jo ikke i det hele tatt. Hvis Gud har bestemt seg for noe, eller at man sukker tungt nok til han om en ting, så åpner han nye veier. Han gjør veiene rett, sånn at du bare kan gå rett i det. Og nå er vi heldige da, Kato. Vi har jo med daglig leder i Evangeliesenteret, men han var rektor før Hanne ble rektor. Du har jo sett mange av disse samme historiene, Trond, når du kommer på bibelskolen. Har ikke helt gripet det, men så skjer det noe i undervisningen. Og ja, det er sant at det å sitte og få undervisning og forkynnelse flere timer om dagen, det kan jo være slitsomt innledningsvis. Men etter hvert da, så tar du opp tak, og det blir jo prosesser ut av det her. Guds ord, det er jo virkekraftig, og det er skarpt, og det trenger igjen på en måte, liksom. Ja. Men man må jo åpne seg for det, selvfølgelig, da. Så det å få en systematisk gjennomgang av litt sånn grunnleggende ting fra det nye testamentet, og litt sånn forbilder fra det gamle testamentet, og du skjønner liksom at dette henger ihop, og at Jesus på en måte bare vokser opp av teksten, og så har vi jo fått en ånd da, som frelst, ikke sant? Og vi har jo selve forfatteren ombord da, når du har fått den hellige ånd, så det kobler seg jo på etter hvert da, det indre livet. Så det er jo sånn at det er vanskelig å si hva som gjør at
man går over den terskelen hvor at man sliter med å lese Bibelen og sliter med å forstå, til at man liksom plutselig ser at Bibelen åpner seg og man forstår mye mer. Men jeg tror det har noe med at man har et ønske og har en driv og har en retning i livet sitt da. Og ikke gir opp, sånn som Cato sier, at han så noe som han ville ha tak i. Og så var han i ferd med egentlig å gi opp, og så fikk han servert en mulighet, og så kjenner han at den tar jeg på en måte. Og da tror jeg Gud møter opp når vi griper anledningen. Da. Du kan jo skrive under på det, Cato. Ja, det var jeg nødt til å gjøre på skolen også, for at det var jo det å komme seg ut av den komfortzonen, den... Da er vi jo inne tilbake på det her med å være genert og ha litt angst og sånne ting. Men Guds ord, det å gå på Guds ord, det er jo sterke fortellinger i Bibelen som er så sterke om det å gå på Guds ord når Peter gikk på vannet liksom, og sånne der ting. Ordet, Guds ord, er jo så sterkt når du får tak i det. Det er så sterkt, og det er så full av garantier, uansett hvor ille ting er, så trenger man egentlig ikke å sette og fokusere på de tingene. Jeg må jo ærlig si det, jeg skjønner ikke hvor det blir av all mismodighet og nei, det går ikke, liksom. Dette går ikke, Cato, dette går ikke, hvorfor prøver vi? Det er borte alt sånn der tvil på ting. Jeg har jo hatt sånne helseproblemer i de siste månedene. Men jeg orker ikke å bry meg så hardt om det lenger. Det er ikke jeg redd for å dø. Ikke har jeg giddet å bruke energi på å tenke på hvor dårlig livet det er nå. Da har jeg fått i gave, og han begynte å ordne og legge til rette for meg, sånn at jeg begynner å lure på hva det er som skjer egentlig rundt meg, for det skjer litt for mye, og det litt, jeg får mye mer enn det jeg har bedt om. Ja, men det er et godt utgangspunkt. Og jeg føler jo det at livet er... Jeg vet ikke, jeg klarer ikke å forklare det. Det blir så mye bedre. Alt er så fantastisk nå i forhold til det var før. Selv alt er negativt. Det er jo... Det som var negativt har nå blitt positivt, sier Cato her. Nå skal du få et innslag fra Bibelskolen, og etter dette innslaget så får vi Harald Sørmo Holstad i stolen. Han er gift med Hanne, som er rektor, og Harald jobber selv som... lærer på Bibelskolen, som både Trond og Cato har snakket så varmt om nå. En livsforvandlende skole. Vil du lese mer om arbeidet til Evangeliesenteret, gå inn på vår hjemmeside. Da kan du støtte arbeidet, så vi får enda mer livshistorier av mennesker som får snudd det fra mørket til lyset. Og se på dette innslaget, så er vi tilbake snart fra studio. Jeg er med å bidra på Evangeliesenteret, fordi jeg vet at det er mange som har det veldig vanskelig nå, av de som bor ute og er rusmisbrukerne. Og så så jeg en annons om at Evangeliesenteret trengte flere medarbeidere. Og da tenkte jeg at det er noe jeg har tid til, og noe jeg har lyst til å være med og bidra på. Og jobben jeg gjør her er jo veldig enkel. Vi er med å pakke varer, men jeg vet at det betyr veldig mye for folk. En smulm og mørke var verdens nødsyn. Vi søker trenge gjennom til hjerte, sjel og syn. Bryr ikke Gud vi eier, åndens kraft og seier. Ære være Jesu Kristi navn. Ære være Jesu navn. Ære være Jesu navn. For det navn må alle under makter falle. Ære være Jesu Kristi navn. Lyset i natten, en stjerne er så klar. Det er de frelste sjeler, tenk så underbar.
skrøpelighet vi eier, om hans kraft og seier. Oh, ære være Jesu Kristi navn. Ære være Jesu navn. Ære være Jesu navn. Ser du fortsatt på en utstrakt hånd fra Evangeliesenteret? Jeg lovet jo før dette innslaget, eller denne sangen, at nå skulle du se innslag om Bibelskolen. Den gikk dessverre ut av noen tekniske utfordringer her. Du fikk en sang i stedet, så jeg håper at du kan tilgi meg. Men jeg har jo det som kanskje er enda bedre, at jeg har en av lærerne på Bibelskolen til stede. Harald Sørmo Holstad. Ja. Du jobber som lærer på Bibelskolen, men du har ikke alltid gjort det? Nei, det har ikke jeg alltid gjort, nei. Det er noe bakgrunn jeg også som rusmisbruker. Så jeg er nå ruset meg faktisk fra jeg var 12 år gammel til jeg var nesten 32 år. Jeg kom inn på Evangeliesenteret for 20 år siden. 20 år siden? Ja. Men hva som har skjedd at du går fra å ruse seg helt sønder og sammen til i dag å være lære på Bibelskolen? Det har jo vært en utvikling. Ja, det var en lang prosess der da. Ja, da, det er klart at Evangeliesenteret var noe det som berget livet mitt da. Det var noe, jeg var så heldig når jeg var liten, så hadde jeg bestemor, så plantet Jesus inn i hjertet mitt, kan du si. Han ba for meg og sånn Jesus sang. Altså, Jesus har aldri vært noe fjernt for meg da. Men jeg har ikke akkurat gått på hassen i veien da. Men i alle fall når jeg virkelig trengte hjelp, så visste jeg hvem jeg skulle gå til. Og da ble jeg noe Evangeliesenteret da. Ja. Nå har vi hørt din historie, Cato. Du har fortalt så varmt om Bibelskolen. Hva har Bibelskolen gjort for deg som den du er i dag? Nei, altså, har man jo først lært seg den røde tråden gjennom Bibelen om Jesus, og lært seg om hva de forskjellige avsnittene i Bibelen handler om, og hva... Vi har jo en lærer på skolen som heter Bjørn Bogen, som er helt fantastisk i det gamle testamentet. Og han forklarer ikke bare en side av saken, men mer enn tre, opp til fire sider, og hva som handler, og hvor Jesus er oppi det her. Og med det at han belyser det fra så mange sider, så ser man jo seg selv, man ser veien man går på, og man vet at alt er godt hvis man bare holder seg til Jesus. Og Guds ord går jo ikke imot seg selv på noen måte.
Så når man får det her inn på det som man lærer på bibelskolen, så de gjorde det så enkelt for meg å være snill i hverdagen. Plutselig så går det opp for meg at det er sikkert lett å være en sjef. Men hvis du ikke har kjærlighet, så er det så bortkastet å prøve seg. I det gamle livet mitt så trodde jeg jo det at det var sånt at hadde man autoritet, det betyr noe helt annet for meg i dag. Autoritet. På grunn av Jesus og de verdiene som jeg fikk bytte ut alle de verdiene som det som jeg syntes var bra i livet, det fikk jeg bytte ut med noe som var helt fjernt, men det fungerer så godt i hverdagen. Uansett hvordan den vrir og snur på det. Ja, for her vil jeg spørre deg, Harald. Jeg tror vi er inne på noen triggerord for deg nå. Hva er det som er spesielt med Evangeliesenteret og Jesus? Evangeliesenteret og Jesus, ja. Det er klart at jeg har noen bakgrunn da, som er noen utdanning innen helse. Jeg har jobbet 10 år i statlig behandling og psykiatri da. Og klart at det er noe veldig mye flinke folk der, og sånn, vet du. Men det som er evangeliesenteret, det er så unikt der, da. Det er noe det som Trond sa og snakket om, vet du. Vi har noe Jesus. Ja. Han er verdens beste psykolog og beste legen, da. Så det er en rusmisbruker, vet du. Han trenger noe nytt, noe som er langt bedre enn rusen. Og det er det, der kommer Jesus inn, da. Så du får en ny verdi, og du får et helt nytt liv, og du, som Kato er inne på, du blir pumpet en Guds kjærlighet og tilgivelse, og du er, ja, vi ser at folk vet du, så går 2 år med bibelskolen også, og et år også, så reiser de ut med et smil, et stort smil, og det er fantastisk å se, og at Guds ord reparerer deg, da kan du si. Reparerer. Ja. Kato nevnte at han var litt genert i det gamle livet. Ja. Har du hatt noen felles opplevelser med... Du har jo vært læreren til Kato, Harald, så nå kan jo Kanal 10 sine serier da få noe sånn breaking news. Ja, Kato han kom inn som et spørsmålstegn og reiste ut som en voksen mann, kan vi si. Ja. Det var i hvert fall en stor forskjell. Altså, jeg var usikker for på mange ting. Nå spiller det jo egentlig ikke noen rolle. Sånn, jeg orker ikke være usikker lenger, for jeg har fått noe annet inn i livet mitt som er så mye større og så mye bedre, som skiner igjennom all den usikkerheten som jeg gikk og bar på før. Jeg må ærlig si det, at det er så stor forskjell på det her med Jesus. Å få Jesus inn i livet. Den største forskjellen er jo det at før så var ikke ting så nøye. Men nå så kjenner jeg på det at det jeg har fått som er så utrolig bra, jeg har så lyst til å gi det videre. Jeg kjenner på det at dette er det holdet. Dette er så bra at jeg kunne godt tenke meg å bare ta en hva som helst slags kompis og si til han, kom og sett deg med meg. Vet du hva? I dag så synes jeg at du skal få noe som er så utrolig bra. For du er en så bra person. Jeg synes du er en så bra person. Jeg har så lyst til å gi deg noe av det beste som er i verden. Og det skal du få hos meg. Men du skal bare ta imot. Jeg vil gi deg Jesus. Sett deg ned her og ta imot Jesus. Ta imot. Har du lyst, du som sitter og ser på, se inn på vår hjemmeside. Gå inn på Bibelskolen og les der. Evangeliesenteretbibelskole.no. Ja. Ja. Så kan du lese litt, og den er åpen for alle å søke på. Så her har vi fått en levende vitnesbyrd om at Bibelskolen har vært livsforvandlet også for Kato. Hva gjør det med deg, Harald, når du hører... Nei, jeg sier det slik at selve frelsa, vet du, det er noe av det største at mennesker opplever, det er noe å bli frelst. Men så går tiden, da synes jeg det å se andre begripet av det, og se at Guds ord fungerer inn i menneskers liv, og hvordan Guds ord bare skaper det nevnet som står der. Altså det bare, ja, som sagt, det gir deg helt nytt fremtid, håp. Og Gud, vet du, han forandrer folk altså med det levende ordet. Og det er ikke noe håpløst tilfelle, altså. Gud, han reparerer hvem som helst som vil. Så det er fantastisk å være med på. Så det er en av motorene mine, det er å få se at Guds ord... Jeg ser at det virker, at det funker. Ja, og det er jo nøkkelen at det funker. Ja. Jeg vet at skolen er 2-årig.
Andre år er det litt mer fokus på... Ja, jeg bruker å si det sånn da, kort fortalt. Da, så er første året da, så er det et gjenopprettelsesår. Da har folk sett under massiv undervisning og ja, så får undervisning da, en grunnleggende prinsipp da i Bibelen da. Og så har vi det andre året da, så er det mer sånn ut å praktisere. Vi reiser nå veldig mye. Egentlig skal vi, ja, det er 50% da, av skoleåret da, så er det reising. Så da er vi ute i menighet og overalt og forkynner evangeliet, spesielt i menighet og sånn. Og for å prøve seg da, det er nå egentlig å trene folk da til å jobbe da i evangeliesenteret. Faktisk, de som fullfører to år med på bibelskolen, så er det 80% som blir varig rusfri, og 40% av dem, de begynner å jobbe da i evangeliesenter eller andre kristne organisasjoner, eller i menighetsliv da. Så det å trene folk da til nettopp dette her da, og så er det liksom å forløse det potensialet da som ligger i hver enkelt, og det er et enormt potensial Jesus har lagt ned i hver enkelt. Og det er det så kjekt å være med på å se da, at dette her, som Kato var inne på, vet du, det er å få deg ut av komfortzonen og begynne å praktisere. Ja, det er... Men hvem passer skolen for? Den passer for alle som er interessert i å bli kjent med Guds ord. Ja, og spesielt også på første året da, så er det bibelundervisning, så er du interessert i å bli kjent med Guds ord, så er det rette plassen å komme til oss. Skolen, den er nå åpen for alle, så det er en offentlig, åpen skole da. Den er selvfølgelig tilrettelagt da, for beboere som bor inne på evangeliesenteret, men den er åpen for alle. Så i år da, så er vi altså det 49 elever, og 20 av dem kommer utenfra. Med ulike bakgrunn da. Det er mange som har vært på senteret som flytter ut og går bibelskole, eller nettopp flytter ut av senteret og går bibelskole. Og så er det noen da, som vil rett og slett bli kjent med Guds ord. Så skolen, den er åpen for alle, og... Andre år også, som sagt, da, så er det dette med det potensialet der, og så å få undervisning da, i hva si, kristen rehabilitering og menighetsliv. Da. Diakoni er jo ja. Fokuset mye på programmet, og jeg vet jo at veldig mange av de som er på Bibelskolen er jo engasjert i kontaktsentrene til evangeliesenteret og møteturer. Jeg må jo si, Kato, og det er sånn praksisplass du hadde da, når du ble sendt ut på en Nord-Norge-tur her for et års tid siden. Hva betydde det for deg? Og som en av skoleturene, så får du oppleve Norge og ut og forkynne om Jesus. Vet du hva, det var det herligste jeg har vært med på. Det å være med han Allan Nilsson og han Tony Skram på tur. Jeg kunne prate om det i dagesvis. Det var så herlig. Det var det 16 eller 17 møter vi hadde på like mange dager. Jeg visste jo det at her kommer vi til å bli utslitt. Og jeg visste det at det spørs om ikke noen av oss blir å gå hverandre på nervene. Men det skjedde ikke. Det skjedde ikke. Allerede på første møte så sette vi standarden, og sånt var det på alle de andre møtene, helt til vi var ferdige. Og det jeg fikk ut av det var jo det at når jeg kom tilbake, så føltes det som at jeg kunne ikke tenke meg å gjøre noe annet enn å bare reise. Jeg synes vi sett for mye på ræva ut på Varna akkurat for øyeblikket nå. Det var så deilig. Jeg følte jeg fikk så mye. Jeg ble så oppløftet av den turen. Og det er jo fint for deg som sitter og ser på Kanal 10 i kveld. Livsforvandlende historie, det er jo det vi handler om her. Og når... Kato og to til setter seg i bilen og 16-17 møter på like mange dager. Og jeg beit meg tunga når de skulle reise, for jeg tenkte at dette her blir hektisk, men jeg har bare fått positive tilbakemeldelse. Så du som ser på, er menighetsleder eller lignende og vil ha besøk av evangeliesenteret, kanskje en gruppe fra Bibelskolen, hadde du kunnet komme og besøkt menigheten og fortalt livsforvandlende historier. Amen. Det er ingenting som er bedre enn det. Ja. Når er det søknadsfristen? Jeg må jo inn på Bibelskolen nå her før vi... Ja, mars. Da, du må søke før mars da, hvis du tenkte inn i år. Da. Ja. Så skolen da, som sagt, åpen for alle. Da, men kommer du utenfor, så må du da finne deg egen bopel selv da, i nærområdet. Da. Ja. Men har du rusbakgrunn, så er du hjertelig velkommen til evangeliesenteret. Og så kom jeg på Bibelskolen da, etter hvert. Du er jo lærer, og
Jeg hører jo mange historier, og Cato har fortalt noen historier. Hva er de største gledene, og hva er utfordringene med den gruppa man jobber med i stor grad, da, som kommer fra et liv i rus, der de gjør egentlig det de har lyst til? Ja, nå er det slik at de som kommer på bibelskolen med oss, de har vært, som regel vært inne en stund på senteret og har møtt Jesus. Så når de kommer bort til oss, da, så kommer de bort med frelst liv. Og så er det for å bli kjent med Guds ord. Da. Men det er klart at det er mye utfordringer. Klart det er det at vi har noe her med dobbeltdiagnoser. Og jeg så en ny sånn rapport nå, at det er kanskje oppe i 70% av alle som legges inn til altså all type rusrehabilitering. Da, så er det dette med dobbeltdiagnoser, altså ADHD, spiseforstørrelser, psykosepreger, det er forskjellige schizofreni og sånne ting da, som ligger der. Da, angst, depresjoner, traume, ikke sant? Så ligger der da, og der har vi samtaler. Ikke sant? Og inn der, og der er... Ja, jeg har noen bakgrunn i psykiatrien der, og får gå inn der i samtaler da, og får hjelpe folk. Og så har vi selvfølgelig Romerne 12 med sinnets fornyelse i Guds ord, ikke sant? Så det er noe Guds ord først og fremst da. Så setter folk i stand da. Så der er vi hatt flere stykk som har kommet inn, vet du, som har vært ganske skadet altså. Men Jesus har reparert dem, ja. Jesus har reparert dem, ja. Cato, jeg vil også bare spørre deg nå, skal vi snart ha en liten innslag her, men du er ferdig på Bibelskolen i dag. Hva består din hverdag av nå, dette nye året? Nei, nå kjører jeg jo bil på Arnad og er frivillig sjåfør, som er da en del av ettervernsgreia mi. Da jobber jeg frivillig som sjåfør, og to dager i uka så jeg jobber jeg på bruktbutikkene på Degernes da, de andre dagene. Jeg har kjempefine dager og har det helt greit. Kjører bil om dagene, både privat og senteret sine biler, og trives godt med det. Du har fått et helt nytt liv. Ja. Nei, altså, jeg bor jo godt da. Og har katt og kjæring, og så i forhold til før, så det er ikke sammenlignbart på noen ting. Sånn. Og det blir jo bare bedre og bedre etter hvert. Jo mer man går på veien, og blir mer, man blir kjent med den nye identiteten som man har fått. Jeg må jo si det er litt uvant av og til, for at det har skjedd så voldsomt store ting. Men livet, det er helt fantastisk etter jeg møtte Jesus. Det blir så mye rikere, og det blir så mye bedre. Og det er nok for at jeg har fått nye verdier inn i livet, og et nytt syn på livet, ikke minst. Nytt syn på livet. Mm-hmm. Hva gjør dette med deg å høre, Harald? Helt fantastisk. Helt fantastisk å ha sett når Cato har forandring, og her han sitter i dag. Da. Så det ja, all ære til Jesus, altså, det er fantastisk, ja. All ære til Jesus. Vi lar dette være siste ordet før innslaget, og etter innslaget så skal vi få Ole Paulsus med oss. Vil du lese litt mer om Bibelskolen, så gå inn på hjemmesiden til Bibelskolen. evangeliesenteretbibelskole.no. Les og søk i dag. Det er ikke mars enda. Og du kan også lese mer om arbeidet til Evangeliesenteret. Og jeg legger inn også en liten reklamepause her, med at allerede neste onsdag så kan du være med oss igjen og høre mer om arbeidet vi driver i Evangeliesenteret, og høre spennende livshistorie om forvandlet liv. Så snart tilbake. Vær så god. Jeg bidrar på Evangeliesenteret på grunn av hva Jesus har gjort i livet mitt. Jeg har alltid trodd på Jesus, men jeg visste ikke at han var så virkelig. Så i 2016, når jeg var på mitt laveste i mitt liv, da ropte jeg på Jesus av hele mitt hjerte, og han hørte min bønn. Derfor er jeg her til å fortelle om Jesus. Og mennesker kan bli satt fri fra alkohol og piller og narkotika og alle ting som Gud vil sette oss fri fra. Derfor er jeg her. Så titt mine tanker til Golgata går, hvor hvile og styrke i sjel. Yeah.
Paulshus driver Våler aktivitetssenter. Han begynte å hjelpe folk med rusproblemer i 2008. Det startet med akutte overnattinger i påvente av plass på evangeliesenteret. Dette skjedde ganske sporadisk. Noen av de som hadde fullført tiden på evangeliesenteret fikk siden tilbud om jobb på Våler aktivitetssenter. Og gikk det bra, kunne de leie seg en av hans tre utleieleiligheter om de var ledige. For noen fungerte dette som et ettervern etter oppholdet på evangeliesenteret. Nå har du hørt en flott, flott sang fra landstevnet i sommer, og vi har sett innslag med Ole Paulshus. Og nå er jeg så heldig at jeg har Ole Paulshus her i studio. Din historie, Ole? Ja. Det begynte jo litt sånn tragisk på en måte. Jeg var oppe i en skilsmisse og ble jo skilt og ble jo deprimert og syntes så veldig synd på meg sjøl og syntes det var vanskelig. Og satt en del hjemme på kveldene og deppa. Og så tenkte jeg at det hjelper jo ikke å sitte her og deppe. Jeg har jo egentlig bra. Jeg har jo penger, jeg har et sted å bo, jeg har mat, jeg har jobb, jeg har alt jeg trenger egentlig. Så det er mange som har det verre enn meg. Så tenkte jeg, kan jeg heller besøke noen som har det verre enn meg, liksom. Og så ba jeg en bønn da, til Jesus, og så tenkte jeg, Jesus, hvem skal jeg besøke nå? Og før jeg rakk å be helt ferdig, så bare kom det et navn opp i hodet på meg. Og det var et navn som heter, eller en som heter Jan Ivar, da, som jeg hadde treffet et par ganger, og jeg kjente ikke noe særlig, men jeg var på hils da, med han, ikke sant? Så tenkte jeg, ok, da får jeg dra og besøke han. Så dro jeg bort og besøkte den, og der satt en kar, hadde en besøk av en annen kar som tømte en konjakkflaske og dro. Og kjørte bilen hjem. Tenkte, er det lurt at du kjører bilen? Nei, det skulle ikke jeg bry meg om, sa han. Men han Ivar drakk ikke noe. Så fikk jeg ikke prate ordentlig med han, så tenkte jeg, inviterer han på pizza. Og så inviterte han på pizza dagen etterpå. Og så sier han Ivar til meg, hvorfor inviterte du meg ut nå, liksom? Nei, jeg ba en bønn, og så kom ditt navn opp. Ja, hvorfor kom du ikke før? Han fortalte meg at han hadde vært hos meg på sommeren og så hatt det så fælt at han hadde syklet til meg om natta, da, halvannen mil. Og klokka tre om natta banket på, og jeg sov og hørte ingenting. Og så la han seg på plen, og så ble han bra. Og så syklet jeg med meg fornøyd. Da. Og det gjorde han tre ganger, i høstregn til og med syklet han. Og la seg på plen, og ble bra. Og det var jo artig å høre, synes jeg da, liksom, ikke sant? Og så ble vi litt kjent, og så etter hvert så ba vi en frelsebønn da. Men så endte det med at han ble kastet ut der han bodde. Og så flyttet han inn hos meg. Det hadde ikke jeg tenkt egentlig, men derfor så ble det da. Så ble det. Så bodde han hos meg i 8 måneder. Og det var en ganske stressende periode, fordi at det ikke jeg skjønte var at han var jo egentlig narkoman. Han brukte jo piler og amfetamin og mye annet greier, ikke sant, som ikke jeg skjønte. Der og da. Så det endte jo med at jeg kastet han ut 3 ganger i løpet av en 8-månedersperioden. Og ting ble borte, og han stjal ting, og han var ufin og til dels voldelig noen ganger.
Så det var mange ting som skjedde da, som gjorde at jeg ble ganske stresset. Så jeg, som jeg sa, jeg kastet han ut 3 ganger i løpet av perioden da. Og siste gangen jeg kastet han ut, så sier han til meg, Ole, ringer han meg, og var han på Sone i kirkegården. Og så sier Ole, hvis ikke du tar meg tilbake nå, så tar jeg livet mitt. Så sa jeg, Jan Ivar, du har fått mange sjanser, og jeg er glad i deg, mora di er glad i deg, og mange andre er glad i deg. Å ta livet sitt er ingen løsning, men jeg orker ikke å ta det tilbake her nå, liksom. Så du kan ikke bruke det som brekkstang og ta livet ditt for å komme tilbake, det går ikke. Så la jeg på røret. Og så kjente jeg etterpå at nei, så dra henten. Ok, jeg får dra henten da. I hvert fall så var det en lang historie, men i dag så har han fått jobb. Han har fått tilbake, han har fått seg et eget sted å bo. Han har fått kanskje 40-50 stykker, så vidt jeg vet, inn på evangeliesenteret. Og mange av dem står i dag og har fått et nytt liv. Det som er spennende med deg da, Ole, du er i en vanskelig livssituasjon. Ja. Bokstavlig talt. Ja. Der veldig mange graver seg ned og bare syns synd på seg selv. Ja. Men der får du en tanke fra Gud å hjelpe. Ja. Og det er jo det vi skal snakke litt om i dag. Hva betyr det for deg å hjelpe de som er... Ja, for du er jo mange som har fått hjelp gjennom gården din, der du holder til. Vi, når han ble bra og frisk, og ble løst, kan du si, da, så sendte han folk på gården til meg, som kunne bo der noen dager eller uker, da, inntil de kom inn på evangeliesenteret. Var frisk nok til å komme på inntaket da, ja. Ikke sant? Eller... Du tok de verste av de verste? Ja, noen av dem var ganske ille, ja. For å si det sånn da. Men det jeg har skjønt da, etter hvert at livet, det handler ikke om å få. For vi tenker at bare jeg blir millionær, så blir det bra. Bare jeg får en bil, bare jeg får en hus, får hytta, får de pengene, får en jobb, får en karrieren, så blir ting bra. Men du blir aldri fornøyd, så lenge det handler om å få og få. Jeg skjønte at den største lykken i livet, det er å gi. Ja. Så i det du gir, liksom, så opplever du lykke. Og hvis du aldri kommer i en posisjon hvor du kan begynne å gi ting, ikke penger snakker jeg om, men snakker gi ting fra deg selv, en oppmuntring, gi et eller annet, noe som betyr noe for andre. Det er først da du virkelig opplever lykke. Ja, for det er jo det jeg har lyst til å... Hvis det har vært løk, da, så går det litt lenger ned her, og så forteller... Så den optimale lykke er å gi, sier du? Ja. Hvordan opplever du naturlig takknemlighet når du hjelper? Er det en selvfølge at de er takknemlige, eller er det krevende også? For det er det jeg sitter igjen med noen ganger. Det er jo som jeg fortalte i 8 månedene, var ganske krevende. Og sånn har jeg opplevd mange ganger før. Men noen ganger så ser du resultatet på sikt, da. Ikke sant? Og når du ser at det går bra med noen, da, så er det veldig morsomt å møte dem i ettertid og se hva det betyr for de menneskene, og ikke bare for de menneskene, men også for alle menneskene rundt da, som de er i kontakt med. Da. Så det har vært veldig, veldig spennende. Da. Nå fikk jeg plutselig en mikrofon her, så da er det noe med min mikrofon som har gått i stykket, tydeligvis. Du har jo også en aktivitetssenter på gården. Ja, stemmer. Der sysselsetter du dem i arbeid? Ja, altså det som har skjedd med noen da, de har jo faktisk blitt boende hos meg. Først inne på låven hvor jeg har et rom som er som akuttrom da, ikke sant? Men så har det liksom kommet seg, ting har blitt bedre, og så har jeg hatt 2-3 leiligheter på gården som jeg leide ut. Så jeg har gitt dem jobb på aktivitetssenteret. Og så har jeg også leid ut leilighet til dem som de betaler på normal måte, og jobber og tjener penger på normal måte. Og det har funket veldig bra i perioder og for enkelte. Og så er det noen som sliter med masse ting fra fortiden, ikke sant? Sosialangst blant annet. Da. Jeg husker en som jeg kjente jo ikke til det, jeg vet ikke om sånne ting, ikke sant? Og de sier jo ikke sånne ting heller, så jeg bare dro med, du må bli med og hjelpe meg med i Moss i etter en kar, ikke sant? Og så, som bor hos meg og jobber litt.
Og så er det 200 barn på Meløy skole der borte som skal ha sånn hoppeslott og rodeo-okse og sånn event da, for barn og for skolen der da. Og så monterer jeg opp utstyret, og så bare sier til han, da styrer du oksen, så drar jeg og går der og gjør noe annet, liksom. Og han rekker jo ikke å si noe, for jeg sitter i bilen og drar, og så står han der med 100 stykker foran seg, og han hadde jo sosial angst, ikke sant? Men han fortalte meg det i ettertid, da, at det faktisk var en del av en helende prosess da, for ham. Så noen ganger er det greit at man ikke vet så mye også. Ja, og det er jo det du har opplevd selv også. Ja, ja. Det er at når du er med og gir, så er det en effekt av det i ettertid. Ja, ja. Nå skal vi se en liten innslag fra aktivitetssenteret. Så det er jo godt for dere som ser på Kanal 10 å få se litt hva du kan oppleve på Våler aktivitetssenter. Og jeg vet jo at særlig kontaktsenteret her i Moss bruker jo Våler aktivitetssenter ofte med både paintball og litt av hvert for brukerne av kaféen her i Moss. Så se på denne innslaget, så er vi tilbake igjen etter det. Har vi sett litt fra aktivitetssenteret ditt, Ole? Ja. Alle mennesker er unike. Ja. Hvordan er behandlingen, når, eller om vi kan kalle det, de som har bodd på gården hos deg, både på hybel og lignende, har det vært en standardgruppe mennesker, eller har det vært forskjellige utfordringer og gleder og seire med dem? Ja, det er jo begge deler. Noen greier seg bra, og noen sliter jo da med rus også, ja, at de ikke blir ferdig med det da. Så det er jo veldig leit å se når man fortsatt er i det. Men så er det veldig gledelig å se de som kommer seg videre da, og blir rusfri da. Så ja. Jeg må jo spørre, hvorfor gjør du dette? Det var nok for å komme litt ut av min egen depresjon, ikke sant? Og i hvert fall gjøre noe. Og så har det jo gitt en mersmak, og så har jeg muligheten til å gjøre det. Det er ikke alle som har muligheten til å gjøre sånne ting som jeg gjør med at du har et sted de kan bo. For å få det inn i samme huset du bor selv, når de kommer fra gata og har vært oppe i rus og sånne ting, det er ikke noe jeg anbefaler. Til å begynne med så takler jeg det, men nå har jeg egen sted hvor de kan være, da, så vi slipper å få det helt for tett innpå. Du er også med i styret i Evangeliesenteret. Ja. Vi har jo ikke lenge igjen av denne sendingen her, men jeg har veldig lyst til å... Vi skulle hatt din daglig leder, for han sitter jo sammen med i styret i Evangeliesenteret. Ja. Jeg vet ikke om vi har et innslag så vi kan få daglig leder på. Jeg ser kamerafolkene mine gå rundt omkring her, så vi får se hva som skjer. Men hva betyr Evangeliesenteret for deg, Ole? Nei, altså jeg synes jo Evangeliesenteret er vel den institusjonen i Norge som soper gata, for å si det sånn. De tar de verste av de verste, og det er, du kommer inn nesten på dagen. Det er ingen andre som gjør. Så at de gjør et fantastisk arbeid, og jeg synes det er utrolig å se så mange mennesker som jeg har møtt, som har fått et... Når du møter dem før de kommer inn, eller når de kommer inn, de ser jo helt... Er det mulig å få noen forandring her? Liksom? Altså, kan de bli normale mennesker igjen? Og når du da ser etter hvert at de faktisk får jobb og bidrar og betaler skatt og blir en ressurs i samfunnet, det er helt utrolig å se. Så jeg tror ikke alle, hverken politikere eller samfunnsborgere, er klare over hvilken jobb Evangeliesenteret gjør. Og de kan til og med være der, selv når ikke NAV betaler noe for oppholdet, så får de komme inn. Du må ikke ha dekning, sånn som du må ha nesten alle andre steder. Kommer rett inn fra gata. Så det er fantastisk arbeid og utrolig jobb de gjør. Da er det, skal vi se et lite innslag ifra
Og nei, nå blir det ikke noe mer innslag. Vi rekker jo ikke det der. Bare et minutt igjen her. Men hvis du vil lese mer om arbeidet vårt, så går du inn på evangeliesenteret.no. For å følge litt mer med hva vi gjør i Evangeliesenteret. Du kan støtte opp om arbeidet. Sjekk også ut Våler aktivitetssenter og se hva som tilbys der. Og Evangeliesenteret er jo fra starten dreid seg om livsforvandlende historier. Så tusen hjertelig takk for at du har vært med oss denne onsdagen, og vi håper at du følger med. Neste, jeg vil bare si det litt som du også er klar over, Ole. Neste onsdag så skal vi være så heldige at vi har en gjeng som kommer ifra Tønsberg. Der har vi et samarbeid med flere lokale menigheter, så driver de med diakonalt arbeid gjennom Evangeliesenteret med matutdeling. Og det er så gøy, og det er inspirerende for deg som ser på, at du kan stå i fellesskap med andre og være med å gjøre en forskjell. Så da får vi mange gode historier, og så er du hjertelig velkommen til å være med oss neste sending neste onsdag, og Gud rikelig velsigne deg. Takk for i kveld.